Jobber på tegneprosent. Noen oppgaver sånn at det står, la oss si, lag en tegning som viser. Prosent kan jo tegne med en sånn, et kvadrat som 10 ganger 10 ruter, for 10 ganger 10 blir jo 100. Altså da kan du lage det et kvadrat som 10 ganger 10 ruter. 2, 4, 6, 8, 10. Den veien. Og så 2, 4, 6, 8, 10. Den veien. Bare tell deg for å kontrollere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det gikk en for langt ned. Så går vi rett bortover. Sånn. Og så rett oppover sånn. Så kan jo hende at det er lurt oss å tegne de strekene inn igjen. Vi trenger jo ikke det, fordi vi har jo små ruter her. 67%. Ja, en sånn rad oppover, eller en rad bortover. Det er jo 10 ruter. Det er jo da 10% av hele figuren. Så hvis du da skraverer først 1, 2, 3, 4, 5, 6, altså hit, tegner forsiktig ned der, så skal jeg ha 7 ruter til, og da tar vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, så gjør vi sånn. Men så skraverer jeg de som utgjør de 67%. Så det er ikke så veldig vanskelig å tegne 67%. Eller en tegning som viser 67%. Av figuren er skravert. Sånn, så det er altså 1, 2, 3, 4, 5, 6 kolonner pluss 7 ruter. Det er 67 av 100 ruter. Det er ikke så vanskelig å tegne 67%, 23%. Noen ganger kan det stå lage tegning som viser, og da gidder jeg ikke å skrive alt det der. 24,3%. Og da er det jo å tegne den samme figuren og fargelegge 24 ruter. 10 nedover, og det er vel ca. 5 cm. Hvis jeg går dit, så tror jeg vi får rødt. Hvis du har fargeblyanter, så kan du jo bruke den. Ok, jeg skal ta frem en grønn fargeblyant, så bruker den. Men først tegner jeg da streker rundt det området som skal vise hva prosenten er, sant? Så jeg går ned her, og så markerer jeg de 20%. Men så skal vi ha 4,3, og 0,3 er jo litt mindre enn en halv, som det er cirka. Der omtrent 0,3. Så det her skal da fargelegges. Ta frem en fargeblyant her. Hvis du har det, så er jo kanskje det best når du tegner.
det gör sig lite bättre än skraveringar. Men skraveringar är helt okej. Det viktigaste är att du får fram vad slags område som är den procenten du ska fargelägga eller tegna. Så här kan vi skriva att 24,3% av rutorna är grön. Det är 24,3 av 100 rutor. Så det att tegna procent är inte vanskelig. Du må tegna sånne 100 rutor. Hver gang ta 10 ganger 10 rutor. Någon gång så kan det hende å tegne noen prosenttall som lett kan gjøres om til brøk. Vi skal se på det her. Lage tegning som viser ...25%. Og 25% er jo da en fjerdedel. Så da kan du egentlig bare altså jeg tegner noe sånn som det her, tegner 4 ruter, 4 ganger 2 ruter her, og så fargelegger, her er den delt i 4, sant? 1 av 4, det er jo da bare den. Eller hvis du skal ha 50%, så kan du faktisk bare gjøre sånn som det her, del den i 2, så farger jeg det. Så noen prosenttall er jo veldig enkel å gjøre om til brøk, og da trenger du ikke de her 100 rutene for å vise prosenten. Men blir du bedre om å tegne andre prosenttall som ikke er så lett å gjøre om til brøk, så bruker du denne metoden. Hva så hvis du skal tegne prosenttall som er større enn en hel. For eksempel lage tegning som viser 120%. Ja, da må vi jo ha mer enn en hel, sant? Så hvis vi bare bruker de her 100 ruteoppsettene, så vil du jo få rett hver gang. Og da er det bare å telle. Trenger ikke å gjøre det mer avansert enn det trenger å være. Så vi går ned her, lager en sånn 100 ruter, så trenger vi 2 av dem. Fordi vi går over 100%. Så rett opp. Her har vi en, og så må vi lage en til, og jeg setter den litt borta for deg. Bare hvis du har en linjal, sant, og sånn små rutet bok som jeg har her, så er 10 ruter, det er 5 cm langt, sant, så det er det jeg går etter når jeg bare tegner enkelt der. Og nå i veien, så jeg må gå fra 10 til 15 i stedet. En strek bortover her fra 10 til 15. Så er det oppover igjen. Sånn da. Og de her rutene, alle rutene i de der to, det utgjør jo da 200%. Så vi fargelegger hele den første.
Och 20 av de i den nästa. Så det är ju två hela kolonner eller två hela rader. Du kan ju förgrega den på akkurat vad slags måte du måtte önska. Nu tegner den här vägen. Det är helt tillfälligt. Så där är det då. Hvis det är en som figur är 100% så är det här då 120%. Du kan bli med om att tegne enda mer. La oss si lage tegning som viser ja, hva vi skal si 500%. Når det er helt jevne 100% altså, så kan du jo egentlig bare tegne 100% på en veldig enkel måte. Det er jo bare å tegne fem små ruter. Da vil jeg sånn lite ruta være 100%. Og fem vil da være 500%. Skal du lage tegning av 300%, da kan du gjøre akkurat det samme. Eller du kan lage større rute hvis du vil det. La oss si sånn. Tre hele ruter. Sånn. Så omtrent sånn tegner man prosent med rutenett, sant? Når du ser her, når du skulle tegne de helt nøyaktige prosentene, sant? Sånn som 67% og 24,3%, så bruker du hele det her 10 ganger 10 nettet, og så fargelegger det, skraverer du. Hvis du skal ha prosenter som lett å gjøre om til brøk, så kan du gjøre det om til brøk først. 25% er jo en fjerdedel, så da kan du ha fire ruter og fargelegge en av dem. 50% er jo samme som en halv. Da kan du fargelegge en figur som er delt bare i to, og så fargelegge halvparten av det. Når du må over 100%, så tegner du så mange figurer at du får nok ruter til sammen i dem. Hvis det er sånn som 120, 136, 180, 217 og så videre, sant? Så tegner du hele rutenettet sånn at du får tegnet nøyaktig i det siste kvadratet der du skal ha de prosentene som går over 100 eller 200 eller 300, hva det måtte være. Hvis du skal tegne helt jevne 100%, sant? Sånn som 500, 300, 700, 800, sant? Så tegner du bare så mange ruter. Pass på at de er adskilt. Og så fargelegger du alle rutene. Så det er hele greia som har med det å tegne prosent å gjøre. Så noen få oppgaver her på slutten. Oppgaver. 1. Lag tegninger som viser A 72%, B 18,9%, 2 lagtegninger som viser A 20% og B vi kan ta 60%, og til slutt lag tegninger som viser A 240%, B 900%. Ok.
Och jag hoppas du får det här till. Det ska ju inte vara så fruktligt vanskeligt. Gör uppgaven nu då för du ser på lösningen. Lycka till!